Hei og velkommen til en ny klasial video der jeg testes dere dekk. Jeg skal først ta mitt dekk, tenker jeg, og så skal jeg prøve et annet dekk. Men før jeg starter, så skal jeg komme med en informasjonsvideo. Det er at i ukedagene så kommer jeg nå til å laste opp klasial video eller andre type vlogger klokken 14.30. Og Pokemon-video vil da komme ut klokken 16.00. Så i morgen så blir det nye tider på mine opplastninger. Så la oss hoppe inn i kampen. Jeg kjører lykke til som jeg pleier å gjøre. Her har ikke jeg så veldig mye jeg kan sette ut til jeg. Så la oss egentlig bare sette opp litt tingetang. Kjempe kommer der. En kjempe er ganske greit å ha for han. Skal vi se. Hvis jeg klarer å bare time dette her riktig, så får jeg ned tingetang før jeg kan sette ut bomber. For bomberen tar så klart ned de her. Men det gikk jo greit det. Jeg vil se om jeg klarer å sette ut nissetenner. Så klart tok han ned det der, men det er greit. Jeg får litt damage på venstre tårn. Kanskje jeg klarer å få ned det tårnet. Det gjorde jeg. Oppleves. Der ja. Venstre tårn er nede. Dette her er egentlig et rush-dekk som jeg pleier å bruke. Jeg er veldig glad i dette dekket her generelt. La oss sette litt ting på høyre side. Kjempe kommer der. La oss og ballong. Ballong er egentlig veldig farlig ting. Den er bare i level 2, denne ballongen her, så den gjør ikke så ekstremt mye damage. Den gjør en nok damage, men ikke alt for mye da. En bomber. Og jeg tror jeg egentlig bare setter ut ting der, for jeg har ikke så veldig mye ting som blir tatt ut. Jeg kan ta ut, bortsett fra de der. Bruker ildkule på det der, det er greit for min del. Jeg kjører en vakyr, tenker jeg. Jeg bare får litt mer poeng, slik at jeg kan ha noe å beskytte meg for. Der kommer Inferno-tårn. Inferno-tårn går ned der. Klarer jeg å time det her riktig, da går i hvert fall tårn nummer 2 ned, så han har ett tårn igjen. Der kommer kjempen og en ballong. Og så har jeg noe annet bak der. Men ballongen går i hvert fall ned der. Det er greit positivt for min del. Vi bare rusher alt vi kan inn til hans base. Gjør jeg ut mine nissetønne. Og der får jeg 3 pokaler, så dette her var en bra runde. La oss åpne litt kasser veldig fort. Jeg har fått litt tingetang, ser jeg. Og kronekiste, hva får man der? Det er jo... jeg fikk jo en ny Expo-kort. Men la oss teste neste dekk. Det kommer fra Shark Agario. Den består av prins. Den består av kjempe, minipekka, baby dragon, ballong, frys, hoggrider og bomber. Jeg tar og leveler opp denne bomben her et hakk høyere. Nå er den level 8. Ja, dette er nice. Jeg vil se, vi begynner med ganske grei nok kort her. Jeg tenker at vi egentlig tar og kjører den der, og en ridder. Eller en prins, han heter. Litt usikker hva jeg skal gjøre med den godeste heksen der. For heksen der kommer sannsynligvis til å ta ut tingetang her. La oss bare time den riktig, sånn at jeg freezer heksen. Og jeg håper jeg kan gjøre litt damage på heksen før jeg så å si dør. Hårene gikk nesten ned på høyre side. Det er ikke så fullt bra det. Men la oss... Der kommer kjempene. Og en nissetønne. Da går i hvert fall høyre tårn ned. Hvis ikke jeg klarer å gjøre noe veldig bra. Det gjorde jeg ikke. Så det ligger likt. Det vi ligger uavgjort hittil. Heksen er klar. Baby dragon er litt usikker om det. Baby dragon er veldig greit der. La oss bare putte vår kjempe der.
for at jeg får litt aggro. Må jeg sette ut en bombe der, fordi jeg vil gjerne ha ut den så fort som mulig heksen. Jeg får ikke gjort så veldig mye. Igjen så har ikke jeg så veldig mye jeg kan gjøre her, enn å bare ta og... ja, det er greit. La oss ta ut en hoggrider med en baby dragon opp på toppen der. Jeg vet ikke hvorfor jeg satte baby dragon akkurat der. Det var ikke helt mening at den baby dragon skulle komme der da. Men sånn er det. Skal vi se. Der kommer så klart hans... skal vi se. Freeze. Klarer vi å freeze alt det der? Timer vi det her? Riktig, det klarer vi ikke. Ok, ok, ok. Der kommer så klart hans... han kjører rett inn i tårnet mitt. Det her kommer til å gjøre veldig vondt for min del, for jeg har egentlig ikke så veldig mye som kan gjøres akkurat nå, enn å sette ut babydragon i bakgrunnen. Og hoggerridder vil så klart gå på det tårnet der, så gjøres det der. Han kommer sannsynligvis til å vinne denne runden her, for jeg har ikke så veldig mye som kan defende seg. Så la oss bare sette ut den der. Og en slik. Jeg må få ned dem så fort som mulig. Babydragon. Skal vi se. Jeg har veldig lite liv på tårnet mitt, noe som er veldig, veldig kjedelig. Så jeg prøver å håpe på det beste at jeg klarer å få ned det ene tårnet før han får litt damage. Da hadde jeg blitt glad. Der kommer så klart heksen. La oss bare freeze den. Nei, der dør vi. Der tappte vi. Bra spilt, bra spilt. Og han gidder ikke å så klart si et eller annet, for han er litt overlegen. Det er veldig mange av de, men sånn er det. Da vi tar en kamp til. Vi tar en kamp til med samme dekk, fordi jeg har virkelig lyst til å prøve å vinne med dette dekket her. Skal vi se. Vi begynner med Tingetang her. Vi bruker. Vi bruker egentlig en... vi kan bruke en bomber. Bomber. Han kjører jo den der, så da kjører jeg den på den siden der. Babydragon kan ventes litt med. Det vil se. Klarer jeg å komme inn? Det gjør jeg ikke. Det vil se. Det er veldig viktig å få ut denne kjempen her så fort som mulig. Klarer den å dø før den treffer meg? Det gjør den. Skal vi se, klarer jeg å freeze dette? Det hadde vært toppe, toppe, topp. Det er veldig bra det. Jeg gjør ganske bra damage på tårnet. Tårnet går nesten... nei, det gikk ned den. Veldig bra. Bomber er veldig viktig å sette ut der. Klarer jeg å få ned heksen ganske bra ned? Det er spørsmålet. Heksen dør. Ja, den går ganske kjapt ned. Jeg tenker å bare spare opp litt poeng, slik at jeg kan bruke kjempeballong på venstre side. Da er jeg egentlig klar med en kjempe og en ballong. Da kommer han med en... hva heter det? Jeg vet ikke helt hva den heter, den der. Men. Den er det. Den går i hvert fall ned. Sorry for dette, nå må jeg hoste litt. Men. Skal vi se. Klarer jeg å få ned dette her tidsnok, eller dør babydragon før den går ned? Det er greit. Dette her må jeg bare time riktig. Dette her er egentlig bare... det var litt bortkastet freeze, egentlig. Men det får vel gå greit. Det får vel gå greit. Skal vi se. Bare litt opp poeng. Jeg vet at jeg har lyst til å sette ut... la oss... sette ut kjempe og prins. Skal jeg sjekke om vi klarer å få ut den der egentlig veldig så fort som mulig. Babydragon. Og mine pekka burde være tingen her.
Min prins kommer så til å dø, men jeg har liten tro at venstre tårn går ned der. Da har vi egentlig bare tårn igjen, som vi da tar og freezer, slik at jeg kan gjøre så mye damage som mulig med min ballong. En babydragon til. Å, der var runden over. Og dette var også et bra spilt. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Ta og like videoen hvis du likte den, eller hashtag ThomasFrapassi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er nye ting jeg kan prøve ut av deck og tips og råd. Har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Og så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!